det bråker litt med vifter og sånn, men jeg har gått ut for å sette på bilen for å varme opp den før jeg setter inn Mikkel. Klokka snart 7:55, og Mikkel sover fortsatt, så nå må jeg inn og vekke han. Han har sovet over 12 timer i natt, så spør meg ikke helt hva som har skjedd der, men det er jo greit det. Men nå er det opp og hopp, for nå skal han i barnehagen og sånn. Så jeg tror noen kan... Han var på vei til å våkne når jeg gikk ut nå, så det er ikke... Det kan godt hende han har våken når jeg kommer inn. Så jeg slipper å vekke den, for det hadde vært fint. Men da har jeg i hvert fall fått i gang så vi får litt varme i bilen, så slipper han å bli satt inn i iskald bil. God morgen! Guro har nå kommet. Jeg sov til 7:30. Mamma har stått opp. Nå skal vi få vårt litt frokost. Jeg skal stege noen rundstykker. Jeg tror ikke jeg har noe særlig pålegg, så jeg koker egg til oss. Så ja, kanskje jeg må få kjøpt noe pålegg, men... Jeg må også kjøpe nytt brød. Vi har vært innom Bunnpris og fått sendt av gårde noe som Guro fikk solgt på Tice i går. Unnskyld, du har solgt det på Tice, men det mine ting. Ja. Fordi det ingen som kjøper fra meg, det var noe kjøper fra meg. Ok da. Og så var vi også innom Amfisenter, for vi måtte levere noe på en sånn Insta-boks. Og nå skal Guro kjøre meg hjem til meg, og så vet jeg ikke helt hva... Annet, jeg og Guro og mamma endte opp med å se på Percy Jackson-episoden som kom ut i dag tidlig, som jeg vlogget et kjapt klipp av, fordi at det hadde jo kommet ny episode, og nå så jo vi resten i går, og vi bare sånn, vi må se på den i dag. Men da er jo problemet at vi må vente en hel uke til neste gang. Ja. Vi er ikke lagd for sånn TV-titting lenger. Hva er dette ventegreiene? Ja, det er ganske rare greier, altså. Jeg merker at jeg blir skikkelig utålmodig, særlig når det slutter litt sånn spennende da, ja. Så blir det bare enda verre, men vi får gå tilbake til hvordan det en gang var, og så får vi bare smøre oss med tålmodighet. Ja. Et lite matinnkjøp. Jeg har kjøpt meg julesbrød, det var 20 kroner for lasagneboks på Spar, så jeg kjøpte meg en sånn som jeg kan ha til middag en eller annen dag. Salat, tortilla wraps, iskaffe. Apelsinjuice, og så var det på Bunnpris var det tilbud på Prior kyllingpålegg, så jeg kjøpte en med paprika og urter, og så en naturell. Guro har hatt med seg selfie-stang hit i dag, som vi skal bare legge sammen med det vi skal ha med til London. For det jeg tenkte var at kanskje det var greit å ha en selfie-stang hvis jeg og Guro og mamma skal vlogge sammen og prøve å være i kamera alle tre da. Vi er ikke folka med de lengste armene, så da kan det være litt greit å ha en selfie-stang. For sånn som nå, så har jo jeg telefonen på selfie-stangen, og den er ikke langt ut, men det er bare noe å få noe lengde på den da, som jeg tror kan være greit i London hvis vi går på gata, og så skal liksom alle tre være på kamera for eksempel. Så ja, da har vi det. Guro måtte ta den med hit for at jeg måtte sjekke om jeg fikk telefonen min på den, for jeg har jo 14 pluss, er det det han heter, så min er jo litt større, men den passer helt fint, så da er det også greit. Da legger jeg sammen det samme, eller da skal jeg legge den her samme, det andre som er pakket til London, som på en måte er ting jeg ikke kommer til å bruke før vi skal til London. Jeg driver hele tiden også og tenker at vi kommer til å dra mye tidligere enn det vi skal, holdt jeg på å si. For jeg er sånn, nå er det snart bare en uke til, men det er ikke det. For i dag er det 10. Ja, det er 19 dager til vi drar i dag, så det er over 2 uker til. Driver og planlegger litt antrekk og tenker ut hva jeg skal ha med til London. Jeg tror jeg kommer til å reise i den genseren her. Så skal jeg ha med den grønne, og jeg skal ha med Fretex-genseren, den oransje. Jeg skal ha med en svart tights og en svart bukse. Og jeg tror det er det. Kan hende jeg tar med en genser til, for jeg føler at hvis jeg kommer til å søle på noe, så er det genseren. Det går utover. Men ja. Jeg skal nok bruke det her før vi reiser, men... Jeg bare tok det ut av skapet nå, for jeg var sånn, tenk Pia, hva har du lyst til å ha med deg? Og jeg tror jeg har lyst til å ha med det. Kanskje.
kan jo hende jeg ombestemmer meg innen vi skal dra. Men foreløpig så er det her planen. Skal lage meg middag. Jeg skal ha denne chili sin karne-greia. Jeg hadde ikke to paprika, men jeg hadde en ganske stor sånn søt paprika. Så jeg tar den, og så boks med finhakka tomater. Kommer ikke til å tilsette noen bønner. Men hvor lenge skal det her koke? Den 5 dl vann. 20 minutter. Ok, da må jeg bare få kuttet opp paprikaen og satt i gang. Jeg stekte et pitabrød som jeg bare fylt denne grytetingen oppi, og så er middagen klar, gitt. Oi, der er det sprett. Ja, ja, få ta med kniv og gaffel. Funnet fram antrekket som jeg skal ha på meg i morgen til en video. Jeg driver og filmer en Pia Style-video som kommer i slutten av januar. Jeg tror det er nest siste videoen i januar. Siste er jo favorittene, så jeg tror det er videoen før det. Så jeg må få filmet det antrekket her i morgen, så jeg bare hengte fram så jeg skal huske på det. For er det en ting jeg vet om meg selv, så er det at jeg glemmer fort. Så jeg hengte fram det sånn at jeg skal at jeg kan huske at det bør filmes i morgen, for jeg har fortsatt 2-3 antrekk igjen. Så hvis jeg får filmet ett til i morgen, så er jeg liksom på vei. Jeg tror jeg har bestemt meg for at det her er det som blir med til London. Det er jo ikke til å komme unna at jeg mest sannsynligvis kommer til å finne meg en genser på Primark eller et eller annet sånt. Så jeg tror ikke jeg trenger å dra meg noe mer enn det der. Så i morgen så skal jeg se om jeg kan få tak i kofferten min. Det er ikke det at jeg nødvendigvis har tenkt til å begynne å pakke i morgen, men kofferten min er ute i boden, og jeg må se, fordi at jeg tror ikke jeg kommer inn i boden, fordi at det har snødd så fælt, og når de har måka, så har de bare lagt det opp etter boddørene, så jeg må måke det fram, så jeg skal bare se i morgen hvor mye det er snakk om, så kanskje jeg... Nå vet jeg ikke om jeg rekker å måke det i morgen, men da kan hende jeg kan måke det på fredag. Sånn at jeg kan sjekke at kofferten min er hel, for nå er det ganske mange år siden jeg har brukt den. Så jeg må bare liksom dobbeltsjekke det, for hvis ikke så må jeg få lånt meg en koffert før vi skal til London, og da er det like greit å vite det litt på forhånd, at ikke det blir sånn siste liten dagen før greie, pluss at kommer ikke til å pakke dagen før. Jeg tross alt datteren til mora mi, mamma var sånn, skal jeg begynne å pakke nå, tror jeg? Jeg tror det blir litt veltidlig, men det er greit å ha litt oversikt over hva jeg har lyst til å ha med, i hvert fall. Fant ut at jeg kan også legge noe sminka som jeg skal ha med i toalettmappa. Jeg har jo begynt å pakke litt. Jeg har også tatt med meg en hårbøyle. Og så pakket jeg ned litt stasj som jeg har fått i kalenderen. Blant annet så skal jeg ha med den lille håndkremen her. Jeg har tatt med meg en av disse body, hair og body-mestene jeg fikk i kalenderen. Og pakket ned litt sånn prøvestørrelser. Den her fikk jeg vel også i kalenderen, som er et serum som jeg har tatt med. Jeg har tatt med en number 7 dagkrem. Jeg tok med en dusjåpe som jeg fikk i kalenderen. Skal vi se? Hårbørste som jeg fikk av mamma. I strømpa var det vel, kanskje? Men jeg har ikke tenkt å ta med sånn masse sminke, men jeg skal ha med mascaraen min. Og da... Jeg skal også ta med øyevippe
greia. Jeg pakker det her nå ned, for jeg tror ikke jeg kommer til å skulle sminke meg før vi skal til London. Hvis jeg ender opp med å trenge det, så kan jeg bare ta det ut av toalettmappa igjen. Men jeg er litt sånn rastløs i kveld, så jeg fant ut at jeg ville gjøre et eller annet. Jeg har også lyst til å ta med meg et leppeprodukt. Men hvilket er spørsmålet da? Kanskje jeg skal ta med den her, som jeg har fått av Guro. Det er en veldig fin farge. Ja, jeg tror jeg tar med den. Og så har jeg med meg lippa, om det ligger allerede oppi der. Og så skal jeg ha med... er det noe mer jeg egentlig trenger å ta med? Smertestillende som pakker jeg ned rett før vi drar. Jeg pakker ned den her. Det er sånn der til å på en måte gre øyevippene dine med. Og mine innimellom så kan de klumpe seg litt. Og ikke nødvendigvis på grunn av maskaren, men jeg synes den her har vært veldig kjekk, så jeg tror jeg tar med den også. Jeg greier ikke å ta med noe øyenskygg og sånn, for jeg tror hvis jeg kommer til å ende opp med å sminke meg, så tror jeg ikke jeg kommer til å gidde å bruke tid på øyenskygg og stasj. Vi har bestilt bord til en lunsj på tirsdagen på et sted som jeg fant, som jeg kan få, Guro kan linke nettsida til spisestedet under her, og så på onsdagen så skal vi spise middag på en restaurant som Guro og Petter spiste på når de var i London i september. Som Guro var så fornøyd med, så hun hadde lyst til å ta med meg og mamma dit. Og det er de eneste to måltidene vi har boket bord til, som vi vet at ok, der skal vi spise. Så jeg tror, liksom, vi har jo på en måte planlagt, på grunn av vi har leilighet, så har vi liksom planlagt at vi skal ha spise middager, i hvert fall middager på, eller i leiligheten. Flest av dagene i hvert fall da. Og så heller spise lunsj ute, fordi at da er vi ute allerede, så vi kan ikke gå tilbake til leiligheten for å spise lunsj. Frokost blir også mest sannsynligvis på leiligheten noen av dagene, kanskje. Ting kan forandre seg, hvem vet, men det er liksom planen vår da. Men vi har boket to bord, fordi i hvert fall på den Ave Mario-restauranten så regner vi med at det var best å boke bord, for jeg tror det er et sted som fyller seg opp ganske kjapt. Men det var så utrolig stilig der, så jeg gleder meg skikkelig til å dra dit, og så, ja, bare se stedet, for det så utrolig kult ut på bildene. Har sittet den siste halvtimen på senga mi og scrollet på telefonen min. Jeg forsvant inn i verden av TikTok da, vet du. TikTok kan være litt sånn småfallig innimellom, fordi at jeg begynner, for jeg skulle bare inn der og sjekke en ting, men så ble det litt, jeg ble litt sånn scrolle, og så går tida så sykt fort. Det er derfor jeg ikke er inn på TikTok veldig, veldig mye. Jeg går hvertfall ikke inn på TikTok rett før jeg skal legge meg, for det blir jeg holdt våken av, for da blir jeg bare liggende og scrolle, så jeg ser heller på ASMR når jeg skal sove. Men nå har klokka blitt over 7:30, så jeg tror jeg sier tusen takk for i dag. Jeg tror ikke det skjer så veldig mye mer her i kveld. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og at dere får en fin dag i morgen, og så snakkes vi. Da er det kvelden her. Mikkel er lagt, han har ikke sovnet enda. Men han har ikke sovet lur i dag, så det tar nok ikke lang tid før han sovner. Så nå skal jeg begynne å redigere vloggen. Så tusen takk for i dag. Håper dere har hatt... først så skal jeg si det. Fordi Helene har bursdag i morgen. Gratulerer så mye med dagen, Helene. Whoop, whoop. Det var en litt sånn innskytning av whoop her. Men ja, tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag. Og så ses vi i morgen.